Jeg nå I et skogholt I bydelen Pankow her I Berlin, og årsaken til det at her ble det nylig kjent at det fortsatt står igjen rundt 80 meter av den opprinnelige Berlinmuren, som har vært glemt blant folk flest. Inntil da, en som bor her I området meldte ifra fordi han var redd for at dette området skulle forfalle. Og så har det vært en del diskusjon hvorvidt dette den ekte Berlinmuren eller ikke. Men denne uka så kunne Berlinmurens stiftelse slå fast at dette ekte saker. Og det ser man også blant annet på dette alarmanlegget hvor da fortsatt det står deler igjen. Og så ble det også da kjent for 2 dager siden at nå havner dette området her på lista over kulturminner her I Berlin. Og dette skjer da samtidig som en ganske annen spesiell begivenhet når det gjelder Berlinmuren. Nemlig på mandag var det den såkalte sirkeldagen. Det vil si at Berlinmuren hadde vært borte like lenge som det den sto. Nemlig 28 år. 2 måneder og 26 dager.